Nordvest I Kina står folk på ski slik birkebeinerne gjorde. Det har de holdt på med I tusenvis av år. Det var her det hele startet, hevder kinesiske forskere. Mens vi nordmenn ynder å kalle Norge skisportens vugge. Men hvor ble egentlig skiene oppfunnet? Og hvem kan med rette kalle seg skienes hjemland? Funn av gamle ski I smeltende isbreer, helleristninger med steinaldermenn på ski, og norrøne guder med pil og bue og ski på bena. Selve ordet ski kommer fra gammelnorsk og brukes fortsatt I mange språk. Kan det være noen tvil om skienes opprinnelse? Hit går det ingen veier. Hester og ski fortsatt de eneste transportmidlene. Snøen dyp, og vinteren lang. Her står kasakker, mongoler og tuva-folket på brede treski, dekket av langhåret hestepels. En forsker og en gjeng dedikerte skikjørere har kommet hit for å bytte ut sine moderne ski med urbefolkningens tradisjonelle utstyr. Målet å lære den gamle teknikken. Hva gjør du nå, Alin? Med hvem? Jeg og Lita går. Så det et kjempefint kjell rett bak huset her, som solen nå begynner å kaste på. Jeg tror planen å gå dit, jeg. Stå på ski. Hvor vi, ja? Nå si Akrom. Det litt en plass, seks familier som bor oppi her. Dette da vinterboplassen, så har de sommerboplassen sin inn på fjellet her. Så winter wonderland. Kan man si noe om at dette kanskje skisportens vugge, eller? Vel, ikke helt osannsynlig, nei. God tur, da. Takk, ja. En kinesisk skihistoriker har forsket på tema I over 10 år og gitt ut en bok om Altai med titlen «The Original Place of Skiing». Konklusjonen ikke ny, hevder han. For allerede I 1890 skrev en nordmann ved navn Fridtjof Nansen dette. Vi nordmenn har vært noe tilbøyelig til å betrakte vårt eget land som hjem og vugge for vår kjæreste idrett, skiløpingen.
kjekt å se på at de egentlig ikke på ski hvis de ikke på jakt, sier dem. Men så ser du at de mest på ski nå, så koser de seg glugg, like som oss. Skriker og høy. Ja, ja. Det har du gjør. Det kult å se. Det gira. Nei, skileken lever i beste velgående I Kina. Jeg liker litt Shangri-La da. Må liksom gå 4 timer på ski for å komme inn her. Fra nedgaste bilveg og startet med skikjøring for 10.000 år siden, så koser de seg enda. Det 10.000 år med kos da, det lenge. Kjørst. Fridtjof Nansen analyserte bruken av ulike ord for ski I mange land og områder. Han kom fram til at skiløping var kjent hos mange folkeslag, men at de hadde lært kunsten I en felles ein. Denne felles ein skulle da være einen omkring Altai-bjergene og Baikal. Oh, det bra tilbake her. Selv for bakke. Og det bratte spor. Men, det gjort og billigert, så det vel bare følge på. Han dog du något pass med lite ni. Korgar det lite ni kör för sön det. Sön. Snog att ska bara chinga jag ska se vart någon går sig det. Vad är så något att tänka på? Och då morgon är det tyst ni går sig. Hej hej. Før I tiden handlet skikulturen I Altai først og fremst om jakt. To lokale hjortejegere viser hvordan de pleide å gjøre det. I dyp snø utmattelsesjakt på ski en effektiv jaktform. Dette ble også praktisert I Norge I tidligere tider. I dag får hjorten leve videre. Den trenger ikke lenger frykte jegerens pil. Jakt blitt forbudt I Kina. Benim altıma şahatın adam çok bulamaz sokamda. Şimdi kerteydim. Kerteyken de kaynaştım. Çol karım, çol köz de görmek. Öğren çaksız yürüm. Elde şanga giyip türkü balas, münezer kat. Münezerin birinden cağısı üskünden cağısı kapısı kapı aradım ne hava kaşığım. Skjønner du hva? Ski da? Altai-ski? Tiden inne for å teste Altai-skien. Forholdene perfekte. Snøen lett som pudder. Hahaha!
былай қарай. Салмағы артта тұру керек. Былай қарай. Алдыға тұрса былай түсіп кетесің. Одан кезде қалған кезде былай ұрдып, былай ұрдып. Түсесің ғой. Қастан секірген кезде бұлтып кетіп, пах, түсесің. Кете бересің. Fantastisk! Hver vinter arrangeres det en skifestival I landsbyen Kong. Med strupesang, dans, rideoppvisning og skiskyting med pil og bue. Sjukt vanskelig! Du de på? Du går... Ok. Moderne tider innhenter også de fjerne fjelldaler I Xinjiang-provinsen. Fortsatt snekrer foreldre ski av gran til barna. Men vil skikulturen leve videre? Eller blir den snart kun et show for turister? Det nomadiske urfolket I området I liten grad nomader lenger. De bruker ikke lenger ski til jakt. Det bygges veier, så snart trenger de heller ikke ski som transportmiddel. Det kommer strøm, TV og elektronikk. Og voksne klager over barna som sitter inne og spiller på mobiler. Deeper into the woods, I'll help you let go, and we'll take it slow. So come on, give in. You want all your skin. Thank you.
tilbake til spørsmålet om skienes opphav. Det mulig å gi et svar? Eller har skiene blitt oppfunnet flere steder på samme tid? Fremtiden vil kanskje gi nye svar. Uansett hva svaret skigleden grenseløs. Og skiene taler sitt eget språk. You won't stay the same.